Norge er under fremmed herredømme. Det norske folks frihetsbrev er selve Norges grunnlov, som globalistene vil fjerne. Paragraf 1 i Norges grunnlov sier blant annet at Norge er et fritt og uavhengig rike. Vi har også straffelovens paragraf 83, som ble laget for å beskytte grunnloven imot dilettante og kuppmakere, det vil si statskupp. Således har Norge blitt styrt av Russland siden 10. januar 1940. I 1939 skulle det norske folket gå til valgurnene og stemme på det nye stortinget. Forrige lovlige stortingsvalg skjedde i 1936. En valgperiode er fortsatt 3 år. Men i 1939 endret de stortingsperioden til 4 år, uten at folket fikk bestemme om det kunne gjøres. Valget ble ikke avholdt, og derfor var statskuppet et faktum. Men det har stortingsrepresentantene ikke tenkt å fortelle det norske folk. Det er folket som er myndigheten, ikke politikerne. Politikerne skal lytte til folket, og ikke motsatt. De er innsatt som arbeidere for folket, men i stedet tok de riks anliggende saker i egne hender og har siden kuppet ikke tatt folkets avgjørelse med inn i sine vurderinger ved sitt embedsutførelse på Stortinget. De har såget blitt stillingens fornødende tillit. Statskuppet ble iverksatt fra den 10. januar 1940, da det nye Stortinget med nytt mannskap skulle vært tiltrådt etter folkets vilje, men det er det valget som ble trullet bort, det vil si ikke ble avholdt i 1939. Da statskuppet er avslørt, og også samtlige involverte i dag ulovlig ved makten, og bedt om å fratre samtlige verv i statsforvaltningen. Det er folkets rett å besørge at de blir satt i varetekt i påvente av dom. Da statskuppet er avslørt, og også samtlige involverte i dag ulovlig ved makten og bedt om å fratre samtlige verv i statsforvaltningen. Det er folkets rett å besørge at de blir satt i varetekt i påvente av dom. Ingen politi, forsvar eller heimevern kan sette seg imot at kuppmakere blir tatt, fordi alt må nullstilles til 1940, den 10. januar, hvor saken skal tas opp av folket. Det er enhver fri kvinne og manns rett til å påberope seg makt til å få igangsatt en ny regjering og et nytt ting etter grunnlovens prinsippet i opprinnelig paragraf 112 i Norges lov. Dagens storting ble opphevet på grunn av illegal kartellvirksomhet, Europabevegelsens stortingsgruppe. Den eller de som oppvigler til strid imot dette vil på samme vis bli satt til ansvar på like vilkår som kuppmakerne i storting, regjering og samtlige departement. Dommerstand, politi og forsvarsstaben. Straffelovens paragraf 83 har dagens kuppmakere opphevet nylig. Den lyder slik. Paragraf 83. Den som rettstridig sørger at bevirke eller at medvirke til at Norge eller noen del av riket bringes under fremmed herredømme eller innlemmes i annen stat, eller at noen del av riket løsrives, straffes med hefte i minst 8 år, eller med fengsel fra 8 år inntil 21 år. Alt for Norge. Norge er en kristen nasjon. De endret således stortingsperioden fra 4 år uten å rådføre seg med folket, ergo et statskupp. Ingen i Norge er forpliktet å følge kuppmakernes ulovlige lover og forordninger, fordi de har innført stikk i strid med folket og grunnlovens prinsippet, som skal følges slavisk. Politikerne er satt i folkets sted for å kjenne folket, ikke motsatt, slik det er i dag. Men et statskupp har ikke myndighet å endre eller slette på hverken Norges lov eller grunnloven. Nettopp ovennevnte brudd på Norges lov og grunnloven iverksettes tiltak som nevnt over. Da gjentar jeg det første, for det er mange som har gått forbi ikke fort med dette her. At Norge har blitt styrt av Russland siden 10. januar 1940. Norge er styrt til 5. kolonister, skjulte kolonister. Det fikk jeg bekreftet. Det er folk som sender meg litt informasjon. Neste wildcard informasjon, den er på engelsk.
Norway is a double state taken over by old Soviet, and the FSB, former KGB, are ruling this country. There is no true legal system in Norway because everything is controlled by the Russian FSB. I repeat, Norway is a double state taken over by old Soviet, and the FSB, former KGB, are ruling this country. There is no true legal system in Norway because everything is controlled by the Russian FSB. Med andre ord, Norge styrt av femtekolonister. Det absolutt ingen som har menneskerettigheter. Det en stor bløff. Det finnes ikke. Landet kjøres. Se på Stortinget. Det ulovsflagget som vitter det. Det betyr at grunnloven parkert. Du har ikke en eneste menneskerettighet. Det kjøres med ulovsflagget på Stortinget, og det betyr at det kjøres på med maritime admiralty law. Det er veldig, veldig alvorlig, men det kan vi snakke om senere. Men du har ikke en eneste rett. Det er et fullstendig lovløst land. Landet styres fra utlandet. Ja, da takker jeg for meg i første omgang.